Påsetting av endelt pose. Dra i fliken på den gjennomsiktige plastfilmen for å ta den av. Unngå berøring av klebrønn på den hydrokolloide platen. Plasser posen under stomien, og skyv deretter posen opp og over stomien. Pass på at det ikke er noen rynker på platen. Fest platen med et fast trykk. Gni på platen for å sikre at platen sitter godt fast i huden og tett inntil stomien. Øving gjør mester.